Back to game. Es ska bygga igen. Och då må jag ha nog. Jag tänker jag må ha nog mer oak. För vi ska bygga ett litet crop house. Så där är det. Där var det tomt. Och ett litet crop house. Det må ju vara i vanlig eik. Har vi ikke noe mer vanlig eik? Skal vi gå bort og se i kisten? Nå er det en vanlig eik. Så det her er det blitt vinduer og ting. Ikke så mye ting, men i hvert fall vinduer. Og det ser slik ut. Og det er blått lys på loftet. Men det er ikke noe loft. Det er bare en vanvittig høyt under taket. Skal vi se? Nei. Tenkte jeg det ikke. Vi må ha en aldri så liten tur med økser. Først tar vi den økser som er i ferd med å gå ut. Den går ut på dato, og det er sånn det skjer. Og der oppe er det nok en jernbanevogn. Det var veldig så hesig var i dag. Ja vel, forkjølelsestider. Nå skal jeg gå over her og hogge normal eik. Dette her er normal eik. Og det var den øksa. Et hogg. Og så var den borte. Må man ha, ja, må man ha det. Vi må ha sånne bondebjelker som står inntil og alt slags sånne greier. Det er det ikke noe å gjøre med. Det er bare sånn verden er at det må vi ha når vi lager et crop house. Det er på bondegården. På bondegården skal det være bondeting. Og sånne bjelker, det er bondeting. Og der var det en sånn ekling. Vi må se, hvor langt går den? Den går, den er ekkel. Nei, her var det mye ekkelt. Her må jeg klatre opp. Jeg kommer ikke opp. Jeg vil høre til et annet tre, ja. Ok. Ja, da så. Det kan jeg leve med. Dette treet burde nok ikke vært det hele tatt, for jeg tror det hopper. Da spåner mobs opp i toppen, og det var det treet slutt. Og så hopper de over. Vi skal ikke plante noe nytt tre der. Det var jo koselige små trær her. Det var liksom ikke sånne maxi-trær som gjør at den blir ut av seg. Nå skal man rydde langs med gjæret. Dette er en ryddetur langs med gjæretur. Skal vi se. Ja, der fikk vi med noen greier, og det skal vi nok plante et sted, men ikke her. En. Det var lite. Det var veldig lite. Ok, vi tar den der. Og så skal vi over der og bygge hvor mye har vi. Skal vi se. Ja, for det skal ikke være. 64, 64, 33. Ja, og så må vi ha. Hva er det vi har på taket? Dark oak. Ja, det er dark oak. Der var det en aldri så liten sånn der. Skal vi se, og der borte er det regn. Ja, nå må vi plante også. Tre stykker. Vekk med øksa, saksa, din har sagt. Ikke noe saks, nei. Her må det kunne være tre. Og der må det kunne være tre. Og så tar vi tre der, og så går vi over. Høysla. Sånn. Så skal vi bygge det her crophouset. Crophouse har den evnen, eller det har den ideen, at det må være litt høyt, fordi det skal være kister oppover veggen, og så det blir ikke noen vinduer. Ok, da er vi enige om det, og det skal stå her, og hvis det er sånn at det skal 2, 3, 5, 6, 1, 2, 3, 4. Sånn, det kan ikke være større enn det. Og så sånn, og så sånn. Ha, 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 ha.
ingen vinduer, for her skal det være bare kister. Bare kister, bare kister. Bare kister. Ingen vinduer, nei, ingen vinduer. Ja, ett vindu. Nei, ikke ett vindu, da blir ikke plass til kista. Kan vi se. Ikke ett eneste vindu. For det der, ikke sant, der kommer kista, og da kan ikke ha vindu der borte. Men det kan stå kista langs med den. Det kan være vindu her. Men da må jeg ha øksen. Og så må jeg ha stemmen min igjen. Hallo. Sånn. Men det kan ikke være vinduer der. Det sier seg selv. Aha. Var det høyt nok oppe? Er det to der nå? Ja. Hvor høyt opp skal vi, Aril? Vi skal opp en til. Det blir kult. Fordi at det skal være to, altså sånn. Og så sånn, ja. Skal det være enda en? Bare just for det hele vidt. Og så må vi legge sånne spruser borte ved der. Og så må man ha spruser som står i de hjørnene som ikke er der, i utkanten der. Ja vel! Hohoi! Sånn. Og solen gikk ned. Og det gjorde han med så sterk overvisning og følelse. Det er ikke sikkert den kommer opp igjen noen gang. Sånn, sova. Så skal man ha spruce wood. Altså sånne bjelker. Som skal settes på kantene der, og vi må ha mange av dem. Fikk vi med oss alt nå? Ja, vi fikk med oss alt nå. Og spruce har vi da her. Vi trenger ikke gå langt for å få tak i spruce. Spruce står rett her nede i veien. Den kunne hette spruceveien, denne her. Nei, det kunne han ikke. Jo, for det er spruce wood, nei, spruce planks. Der står denne og slenger mutters alene. Kan vi se. Vi får 1, 2, 3, 4. Dere kommer ikke langt med. Hvorfor er det noen som aldri vokser av disse sprusene? Det har jeg aldri skjønt. Hvorfor er det slik? Vi har en spruce-skog til, tror jeg. Et eller annet sted. Uh-oh. Vi hopper. Der kommer det mange. Sånn. Og så tar vi den nok. Aha. Den er fine, og så har det sikkert duttet ned noen saplingser. Bare en. Den skal vi gi plass til gjengjeld, sånn. Sånn. Sånn, og skal vi plante den. Så skal vi se oss om etter flere saplingser. Åh, det var det ikke. Det var bare en masse med saplingser som aldri vokser noe sted hen. Så den plasserer vi her. Så går vi. Nå skal vi gå opp til det lille crophouset. Det datte ikke vannet. Jeg skjønner ikke hva det er med stemmen min, for den var ikke sånn før jeg begynte med dette her. Da snakket jeg helt normalt. Dette er et tegn. Skal vi se. Der skal det altså være. Hvor er han henne? Vi må nok ha flere, men ok. Det bryr vi oss ikke om, og vi har ikke dirt. Hvordan gikk det til? Ok, henta dirt. Hvordan gikk det til? At dirten ble, jeg har jo alltid dirt, men jeg har jo ikke lagt fra meg den. Så her var det dirt nok. Ja, det var faktisk et nettbrett som drev og tullte og lagte lyd. Fryktelig masse lyd. Det var nesten litt sjokkerende, skal jeg være helt ærlig. Kom og kjør!
så ska den bort där. Ska jag ge ner igen här. Så ska den på hjörnet där. Så går jag upp på han. Sånn. Så går jag ner där. Så gör jag sånn. Så må jag hoppa ner igen. Oj, det gjorde ont. Så ska jag ha en där. Ja, den ska vi inte ha. Nu må jag finna fram öxor bara för det här. Det är pipenettbrett igen. Det skjønner jag inte något av. Den lyden skulle inte nettbrettet ha, men det är ett Samsung-nettbrett, så du gör så du vill. Bara gör så du vill. Sånn, da hadde jeg ikke fler. Da har jeg den og den igjen, som jeg må ta. Så jeg må ned og hogge mer. Ble det her crop house litt for stort nå? Neida. Det er en festlig liten gang inn her. Sånn. Ble ikke så mørk i den nå. Ja, da, så skal vi lage som sagt en masse med kister, og når vi da høster kroppen, som da ikke er kroppen, men kroppen. Her var det mange sånne futtige katter, så må vi ta og hogge flere. Hvor mange var det jeg brukte opp i stad? Det var 26, og så skal, ja. Det var, hvor mange var dette her? 8. Mange igjen. Altså, spruser, de lager ikke sånne ekle utvekster og sånt, som gjør at du må nødt til å klatre opp i bladene for å få det ned. Spruser er helt rett og fine. Det er furu, det. Spruser, furu, trær, det. Det er ikke egentlig de som er rette, det er grantrær som er rette, men det har jo ikke svensker greie på. Altså, med svensker så mener jeg da han, you know, Notch som har funnet på denne her sprusen, går jeg ut ifra. Ja, det er nok det. Så nå må vi hoppe opp igjen her. Den skal være med. Det får være nok. Da kommer det bare igjen, og etterpå så skal vi plante flere sånne spruser her, og ikke skjønner jeg hvorfor ikke de vokser, noen av de. Men det, og ikke har jeg tenkt å undersøke det heller, for jeg vet ikke. Jeg tror ikke det står i Vikingen, hvorfor av og til så vokser ikke sprus. Fordi at de står for nært, for langt fra en, eller for nært en, eller et eller annet. Her må jeg gå på. Nei, det trenger jeg ikke. For jeg begynner her. Kom igjen, 39, det er i hvert fall nok. Denne vei. Og denne vei, skal vi se. Og denne vei. Og så var vi ferdige, og så sier vi takk for i dag. Ha det bra.